Kong Leo har innkalt jungelpatrullen til møte i det kongelige palasset. Enda en gang er det forent til jungelriket truet av en katastrofe. Vi har problemer i Haivater-elva. Våre ukes kraftige regnskyld har ødelagt stemningen. Alt vann har tvunget innbyggerne i dalen opp på en liten øy ute i strømmen. Det er bare et spørsmål om tid før øya blir oversvømt og tar innbyggerne med seg. Vi må redde dem! Den neste svømmeren kommer jeg sikkert ut til dem først. Toppatrullen prisen er så godt som nytt. Det skal du ikke være så sikker på. Jeg er i god form. Og halen min rører på seg, og det betyr at jeg er urolig. Så vær forsiktig. Kari og jeg ønsker deg lykke til. Kari, du avbrøt ikke Kong Leo i dag. Det er jo ikke noe morsomt når noen forventer at jeg skal gjøre det. Kom igjen! Til bilene! Og nå til Highwater, denne landsby. Lea er urolig, men de er ikke heltene våre. De drar alle av gårde med én tanke for seg, å vinne toppatrulleprisen. Donna Due følger ferden deres ovenifra, for å hjelpe kong Leo med å velge ut den beste vinneren. Men det er ikke så lett å vinne, takket være patrullens erkefiende. Den stygge ulven av de slemme vennene hans. Så, ungepatrullen er på vei til Haivater landsby. Er det ikke? Jo, de skal sikre deg at innbyggerne får oversvømmelsen. Selvfølgelig. Vi kan ikke la være med å hjelpe, og vi kan ikke la være med å ødelegge. Hold rolig, ulven. Jeg skal stoppe dem før de rekker frem til Haivater landsbyen. Nei, Carly angriper først. Ah, takk, sjefen. Kult! Nå er det halva sammen! Vi er på vei inn i ulvens territorium! Kult, Kari! Fyre, fyre! Til angrep! Åh! Se opp! Se opp! Bomba der! Se opp, Espen! Igjen! Igjen! Hva er det her? Hva er det? Slager! Da fikk jeg pisket eggene der, skutte! Kom igjen! Jeg er så våt at jeg ikke vet hva som er meg og hva som er egg. Slanger, jeg kommer aldri til å spise egg igjen. Venner! Vi må ikke la oss egg angrep stoppe oss! Kom igjen nå! Vi har en jobb å gjøre!
ikke må vaske hans egne! Ja! Yippie! Hallo, Kong Leo. Kysten er klar, og de er på vei. Kari leder, men de holder sammen ennå. Ja, så sier du det. Så de jobber sammen for en gangs skyld. Det er fint, det. De jobber sammen, og jeg kan ikke styre min egen hale. Sånn skal det være, Morten. Få dem sammen, du. Det var det hele jeg ville bruke deg til, det. Disse kuene er det beste i hele området. Er det noe de hater, så er det røde biler. Og her kommer de. Kom igjen, Morten. Snik deg etter de tyrene og gjemme deg et sted. Jeg stemmer på deg! Jeg jobber! Du er ganske stor, men jeg skal ta deg likevel! Nei, du og de andre må stikke av mens dere kan! Kom igjen! Gi! Slutt dere! Vi skal forbi! Unnskyld meg, frue! Det er godt. Ikke jeg sure på oss. Vi gjør det! Det er bra! Det er bra! Oh, oss kommer vi! Jeg er rett bak deg, Espen! Pass meg på! Jeg visste at jeg ville stoppe dem! Filleren! De andre kommer seg vekk, men jeg skal nok ta dem! Hei! Hei, hvem? Vi er den gærne veien! Hvis du ikke... Donna til Kong Leo, nå skjer det noe. Jaså, så har jeg leker rodeo på en av stutene. Ja, ja, stakkars Harry. Og stakkars halen min som knyter seg i og er helt umulig. Ja, filleren! Ja. Hei, Waterdalen! Nå er vi der snart! De tras på kuene, må jeg si. Hva er det vi skal holde sammen? Enig! Hold sammen, dere! Sånn at vi kan ta dere alle på en gang! Til løs! Greit! Akkurat i tide! Ulven er på spill igjen! Hold øynene oppe! Alle sammen! Jeg tror ikke mine egne øyne. De kom seg gjennom igjen. Det er bare like før igjen. Takket være Kari holdt de sammen og nærmere seg Hive etter elva. De må heller skynde seg litt. De innbyggerne har ikke lang tid igjen der ute. Å nei, ikke nå igjen. Jeg er konge, men jeg kan ikke styre min egen hale. Dette er pinlig. Imens i Highwater-skogen. Bra, Morten. Grav opp kassen som jeg visste deg.
Bra, denne gangen kommer ikke de patrullene seg unna. Skynd deg, Morten, jeg vil prøve den. Og la gå. Karl, la oss se hva slags kraft den har. Hopp ned og testbrett den. De lille klumme klønete følgerne, jeg skal! Hva sa det, sjefen? Legg an! Skyt! Steidig, bære side! En til! En til! Skyt! Ned! Din idiot! Det er den du skal treffe, gass! Etter den, ta over, Morten! Kanskje du ikke treffer noe? Kom igjen! Vær forsiktig, Kari. Lykke til. Det var det, Tom. Bare følg meg til streken. Det den katapulten trenger er straks. Kari er i fart av Leo. Takket være Kari før Petter. Wow. Det vil si at vår beste svømmer blir den første som kommer til high water. Men hvorfor er halen min så rolig? Nå er det snart ikke mer øye igjen. Se, det kommer noen! Kanskje det er jungelpatruljen? De ser ut til at sluten til Harry visste om en gjenvei til Highwater, og en rask vei over elven. Hallo! Jeg kom først! Jeg vant! Hey! Hæ? Hvor kom Harry seg hit først? Hæ? Ingen tid å miste! Skift og kjører! Se, kom igjen! Juhu! Men dagens toppatrulje var lett å velge. Fordi hun risikerte sitt eget liv for å redde en annens liv. Toppatruljen priser går til Kari Kanin! Hurra!
fortjener prisen, men vi er jo ikke alle like heldige. Det ville ikke ha vært vanskelig for meg å redde det barnet, men det blir vel en annen gang. Hurra! I dag var det Karis tur. For å feire dro hun og alle vennene ut til stranden for å ha piknik i solnedgangen. De vet alle sammen at de når som helst må ut for å hjelpe innbyggerne i det forente jungelriket. Og at ingen slipper for trusselen fra den stygge ulven og vennene hans. Men akkurat nå, mens natten nærmer seg, vet de at alt er rolig. Og unge som gamle kan sove trygt i natt. Og så tilbake til slottet hvor kong Leo slapper av og har det bra. Han sover, og halen hans har ikke rørt på seg i flere timer.